Hei, navnet mitt er Veslemme Lian, og jeg er førstekandidat for Norgesdemokraterne i Stjørdal. Det blir bra. Ellers kanskje noen kjenner alt meg ifra aksjonen Gule skjorta for ytringsfrihet. Du vet hvor det er dama som sto i gule skjorte med norske flagget på ryggen utenfor Stortinget, og ble tauet inn og satt på glattcelle av politiet. Det skal ikke så mye i dag, om de ytrer deg er kritisk til politikere eller myndigheter. Du får fort stempel som både høyreekstrem, antistatlig og så videre. Jeg er ikke noe til å dele om det, men jeg er Norges patriot, og jeg vil ta vare på norske verdier og vår kultur. Nok om det. På Stjørdal er det godt å bo. En fin plass. Men vi har et problem med ungdomsvold. Det er unger i Stjørdal som ikke tør å ferdes ut på fritida. Og de er redde for å gå på skolen. For de er redde for å bli tatt, rett og slett. Dette må det gjøres noe med. Det kan ikke fortsette. Det er grov vold. Og det skal vi ta noe til. Skolen, klasserommet, skal være en trygg læringsarena. Og likens fritida til ungene her, den skal også være trygg. Så, det er dere ungdommene ute her. Engasjer dere politisk. Ta en lokallag. De gamlingene trenger dere. Kom igjen. Hva sier jeg som jeg bestandig sier? Hei og ytringsfriheten. Og Norge først. Takk for meg.